Look at the compass. We must be close to the pole. Kutt! Takk! Jævlig bra, gutter! Ja, fucking episk, ass! Altså, vi hadde en visjon om å lage en kickass episk spillefilm om Fridtjof Nansen og hans reise etter Sydpolen. Nordpolen. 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 Ho! We'll never make it. Trust me. I will reach the Snurf Pole. It's my pole. I will be the first man on the Snurf Pole. Ja! Det er jo jævlig fascinerende og interessante historier det her da, med Nansen. For Roald Amundsen hadde jo allerede vært på Nordpolen. Sydpolen. Ja, var ikke det det? Jo, jo. Mens Nansen hadde krysset Grønlandsisen. Ja, Amundsen krysset Grønlandsisen. Ja. Jeg tror det var Fridtjof Nansen. Ja, ikke sant? Fridtjof Nansen krysset Grønlandsisen. Grønlandsisen ble krysset av Nansen. Og 1805. 1805, ja. Gikk deg ombord i båten sin? Kon-Tiki. Fram. Fram var det. Fram. Vindmaskin, ok, da kjører vi i gang. Vær så god. Let's move. We have to be there before Scott. Yeah. Do you think we will make it? As sure as my name is Amundsen. Prøv Nansen. Si Nansen. As sure as my name is Nansen. Ja, det er bedre det, altså. We shall be the first on the Snurf Pole. Bring on the horses! Horses? Hadde de hester, da? Er ikke det hundene? Hunder? Dogs? Say dogs. Animals. Det er jævlig bra. Say animals. Animals! Animals! Bring on the animals! Kutt! Ja, det er jævlig bra, altså! Det er fucking episk! Vi er fucking episk! Det er fucking interessant å få kunne skildre en epoke da, med så mange sterke personligheter som Amundsen og Nansen. Vi dokumenterer jo faktisk et jævlig spennende møte i filmen der da, mellom Amundsen og Nansen og deres menn Hansen, Johansen, Jonsen, Jansen og Hamsun. Nansen. Nansen. Oh, yes. Amundsen. Oh, yes, Nansen. Have you met my crew? Nansen? Jansen? Nansen? Jansen? Nansen? Jonsen? Nansen? Jonsen. Have you met my friends? Johansen? Amundsen? Amundsen? Johansen? Hansen? Amundsen? Amundsen? Hansen? Jansen? Johansen? Jansen? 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 Hansen? Jansen? Hansen? Jonsen? Hansen? Jonsen? Hansen? Ah, Hamsun. Meet my friends. Hamsun, Amundsen. Hamsun, Amundsen. Jansen. Hamsun. Jansen. Jonsen. Hamsun. Jonsen. Ok, Pia, så går du bort, og så går du rett i røven på Andreas. Sånn. Flott! Ah! Det kommer det jævlig bra! Fucking episkopp! Yes! Vi står jo her og jobber knallhardt for å finne sårbarheten i livet til Nansen, da. Men det er jo... Det er her det skjer. Pia, Andreas, kom igjen nå. Vær så god. Do you really have to go? I have to go to the pole. Oh, but it's so far away. No, not that far. If this mandarin was here, it's... I think it's a clementine. No, it's a mandarin. A clementine? Mandarin has stones in it. No, that's lemons. Lemons? No. Lime? Ja, say lime. Say lime. Say lime. Det er ikke viktig for handlingen. Kjør på nå! Jeg kan ikke leke som skuespiller. Jeg kan ikke spille. Ja, du vet da at vi skal sminke den jævla mandarinen, eller hva faen? Er det en lime? Altså, vi håper jo da at det kan bli stående som et mesterverk da. En beskrivelse over hans reise til Arktis. Og det... Antarktisk. Antarktis. Ja, ikke det? Arktis. Antarktis. Nei, det er Arktis. Nei, du legger det under, vet du, for det er Antarktis. Så nå er det Antarktis. Antarktis. Atla og hans reise til Atlantis. Tore Tang!